Fame. Yes. Hall of Fame, faktisk. Ja. Men jeg tviler om vi blir de første som som kommer til å... Ja. Der var en jente her for to dager siden. Det var det, ikke sant? Sina. Sina het hun. Sina... Sara? Sina. Nei, hun er skrevet henne på Insta. Så prøver du å komme oss i forskjell. Ja, bevis for første stopp på runden. Ja. Første del av oppdraget utført. Og vær så god. Takk. Saga runden åpnet fra Hornsjø. Oh yeah. Da er det av gårde mot Djupslia. The way you kill your ground is cause you're scared to feel the heat. Det er onkel, mamma Sharam. Skal jeg bite deg? Skal jeg komme og bite deg? Skal jeg komme og bite deg? Tille gutter, altså. Nei, Arian og Julian, er det folk som har lyst til å hilse på dere? Nå er det folk som har lyst til å hilse på dere her. De er helt propeller da, hva er det du har gitt dem da? For Red Bull, ja, Red Bull her, eller? Jeg har akkurat stått opp. Ja, og så blir det litt sånn da, når de... Det er andre ytter jeg tenkte jeg har kommet til, som er Djupslia. Ja. Den første, borti der. Vi gampa på litt nå, så jeg, eller... Folk gjorde det automatisk det. Du er nærme mål, og så gamper du på. Ja. Så kjenner du, er du ekstra sliten når du kommer fram da, de siste meterne? Gamle far, hva gjør du? Hæ? Syvende far i huset, hva gjør du? Jeg har lagd pannekaker en god halvtime. Får du se om røret er godkjøtt? Ja. Se her da. Se på de fine boblene. Ja. Boblene? Ja. Eller det der proviantlagret til DNT Lillehammer. Det forkjørte det. Du må kjøre lastebil hit opp i morgen, da. Se på signaturen til gutten, da. Røv mye, eller? Det avhenger av pennen ofte. Hva kom naturlig? Og så se på min, da. Hva får jeg se på din? Det er treåring som har skrevet navnet sitt. Det er treåring som har skrevet navnet sitt. Som han som har skrevet det.